Start nummer 20, Arve Klemmes, med den hvite folkevogna C. Da vil vi se hva han kan stikke av, og en kjempestart på Arve Klemmes! Og så kommer nummer 11! Ja, den var for god til å være sann, den der. Skal vi se, Arve, du bør vel ikke være like rast ute denne gangen. Men det er du faktisk, det er ja da! Arve Klemmes foran Per Buer, og så har vi med vårt nummer 34. Roar Askim på ytteren der. Skal vi se da, Roar. Den blir vel litt lang den reisa der, muligens. Nei, det ser ut som det går, det. Smetter inn foran Per Buer. Og da spørs det også om ikke Per Buer skal være litt forsiktig med tredjeplassen sin her borte. Jo da. Det bør det nok være, ja. For nå begynner nemlig nummer 33, Morten Lillegårdsæter, å klatre her. Og han klatrer fort. Men Arve Klemmes er jo like stort blikk han gjør ved. Han bør vel kunne kjøre inn og ta 10 nye poeng, skulle jeg tro. Arve Klemmes, KNA Vestfold, kjører inn til 10 nye poeng. Kan være greit å ha med seg disse poengene, Arve, når vi skal klargjøre for de gromme finalene siden i dag her.